Vi hørte en eksplosjon. Det kunne kanskje komme et par kilometer sørifra. Jeg så på kameraten min, han som jeg hadde kjempet side om side med en god stund, og kjent ham i over 20 år. Aldri hadde jeg sett han så redd. Han hadde lange, åpne sår langs ansiktet, og blodet rant som en fossenel ut av skulderen. Jeg følte meg helt hjelpeløs her jeg sto midt i skogen og holdt hardt rundt om geværkolben. Jeg kjente adrenalinet pumpe rundt i kroppen, og alle sansene mine skjerpet seg. Jeg var klar for kamp. Bestevennen min hadde ikke alltid blødd ut som en foss ut av skulderen. Jeg hadde ikke alltid vært livredd. Tidligere, før andre verdenskrig, hadde jeg faktisk følt meg trygg og selvsikker. Hver gang jeg følte meg redd, kunne jeg gi mamma en klem, og alt ble bra. Men når krigen kom, forandret alt seg. Året var 1939, og min mor kom med et brev til meg. I brevet sto det: Alfred Nikolaisen, du er herved innkalt til skytetrening og legesjekk ved Terningmoen militærstasjon førstkommende fredag den 10.7.1939. Her vil du i løpet av 7 måneder få grunnleggende våpen og forsvarstrening. Deretter vil du bli sendt ut i strid. Sammen med dine medkrigere skal du bidra til å stoppe tyskernes invasjon av Norge. Vi vil på forhold takke deg for din innsats. Med vennlig hilsen, forsvarssjef Olav 15. Jeg ble helt rystet. Det eneste jeg kunne tenke på var om kameraten min, Sverre, hadde fått det samme brevet. Jeg kastet brev til mor og løp den halvannen kilometer bort til Sverre. I døråpningen sto moren hans i gråt. Allerede da skjønte jeg det som hadde hendt. Sverre sto med brevet sitt i hånden, sjokkert. Ansiktet hans så ut som han akkurat hadde fått erklært døden. Han skjønte med en gang, da jeg sto i døråpningen, like sjokkert som han, at vi begge hadde fått brevet. Dagen var kommet, og vi skulle dra til militærstasjonen. Det var tungt for oss alle. Vi måtte si farvel til familiene våre. Ingen visste om vi noen gang kom til å se hverandre igjen. Det var ikke lett å si farvel til familien min, spesielt ikke moren min. Hun var den som hadde hjulpet meg gjennom alt, og da vi så på hverandre med tårene rennende nedover ansiktet, var det som om hjertet mitt ble revet ut av kroppen min. Sammen med Sverre satte jeg meg inn i lastebilen som ble sendt fra militæret. Det var sjokkerende mange inne i lastebilen. Alle var menn. I lastebilen luktet det en blanding av gamle menns svette og krutt. Trangt og tettheten gjorde meg andpusten. En smule klaustrofobi snek seg inn i tankene mine. Det var disse menneskene jeg skulle trene med og kjempe for vårt land. Kanskje det var disse mennene jeg skulle dø med. Da tankene mine dro forbi, dro tiden forbi også. Plutselig stoppet lastebilen. Vi var fremme der vi skulle trene i 7 måneder. Det var nå vi hadde sjansen om å trene oss opp til å overleve en krig som dette. Sola stekte som bare det. Det var et stort område, og man kunne se en rekke folk stå og skyte et stykke unna. Det var voksne menn i militæruniformer og unge gutter i nedslitte vadmelsbukser. Dette kom til å være oss om noen dager, slitne og i slitte klær. Etter en stund i treningen fikk vi utdelt hver vår uniform. Det var en stor sjanse for å bli sendt ut i krig, og nå startet treningen. Alt vi trengte nå var energi, prestisjon og konsentrasjon. Egentlig ville jeg ikke være med i krigen, men hvis jeg var god nok, så ville jeg jo være med for å tjene mitt land. For vårt land trengte vår beskyttelse. Om vi var gode nok eller ikke, ble bestemt i løpet av de 7 neste månedene. Landet vårt lå nå i våre hender. Uten oss kan befolkningen dø ut, og landet ble okkupert av tyske soldater. De lange dagene bestod av slit og strev. Før jeg visste ordet av det, var de 7 månedene med trening ferdig. Det var tungt med all løpingen og de uvanlige treningsmetodene. Jaktturene med min dødssyke far kom endelig til nytte under skytetreningene. Ut av intet kom en mann som jeg synes det var noe kjent med. Han stelte seg opp på en stor sten like ved. Han skulle si noe. Han fortalte at alle navnene som ble ropt opp var med på krigen som snart var i gang. Jeg så han snart var ferdig med lista.
Alle vennene mine ble ropt opp. Jeg kunne ikke se Sverre, men jeg hadde hørt navnet hans blitt ropt opp. Sondre Hansen, Trygve Thoresen og Alfred Nikolaisen. Det var alle. Møt på messa om noen minutter. Jeg var delvis i sjokk for at jeg ble ropt opp. Jeg følte meg på en måte stolt over at jeg hadde valgt ut meg, men en annen del av meg var redd for hva som kunne skje. Tenk hvis jeg ble tatt av tyske soldater, og de torturerer meg for å finne ut hvor familien min bor. Da kommer jeg aldri til å si noe, uansett. Hvis de presser fliser under neglene mine, kommer jeg heller aldri til å røpe noe som helst. Ikke hvor familien min holdt til, og heller ikke hvor mine venner og soldater holdt til. Jeg gikk noen meter og fant Sverre. Han sto der, ensom og skremt. Vi er begge med i krigen, sa han. Jeg kunne høre skjelvingen i stemmen hans. Jeg nikket. Tror du vi kommer til å overleve? Spurte han og møtte blikket mitt. Selvfølgelig skal vi overleve. Om noen måneder skal vi komme hjem til familiene våre, alle sammen, sa jeg og ga ham et skjevt smil. Selv om jeg hadde en følelse av at krigen ikke kom til å vare i noen måneder. Den kom til å vare lengre, mye lengre. Jeg og Sverre gikk bort til messa der vi skulle møte. Der møtte vi noen av de andre soldatene vi hadde blitt kjent med i løpet av disse 7 månedene, blant annet Odd. Vi gikk inn i rommet, og der stod et fåtal andre soldater. Inne på rommet var det en tavle, noen kritt og et par tusjer. Det var et stort norgeskart som hang ved siden av tavla. Denne gruppen her har blitt utvalgt til å være med i krigen. I morgen har vi antatt et angrep fra Tyskland på Rena. Derfor reiser vi dit i natt og legger oss i bakhold. På denne måten kan vi klare å få overtaket på tyskerne. Vi reiser klokken 04.00. Vær klare på parkeringsplassen 03.30. Dere vil få utdelt utstyr etter møtet er over. Det vil bli utdelt riktig type våpen og antall ammunisjon beregnet på oppdraget. I løpet av disse månedene har dere lært både mye teoretisk og praktisk. Jeg vil at dere skal bruke all kunnskapen dere har lært. Kjemp hardt, mine herrer, og vi skal vende hjem til våre familier i noe annet enn en kiste, sa kommandøren. Noen spørsmål? Spurte han. Nei, da ses vi 03.30, beordret han og går ut av rommet. Bare om noen få timer skulle jeg ut i min første ekte krig. Jeg kom til å gjøre alt for å overleve og beskytte mine medsoldater. I løpet av de få timene frem til vi skulle dra, skrev jeg et brev til familien min, der jeg skrev om de forrige dagene og at vi nå skulle ut i krig. Etter at jeg hadde skrevet brevet, dro jeg, Sverre og Odd til lagret der vi skulle hente våpnene og få utdelt alt av utstyr vi trengte. Vi fikk utdelt uniformer, hvert vårt maskingevær, et par granater i sekken, en håndpistol til sekundærvåpen og en gjennomført flott kniv med kongens emblem på skaftet. Ellers fikk vi beskjed om at mer våpen skulle bli flysluppet i konteinere førstkommende natt. De øverste lederne hadde ordnet panserbrytende rakettvåpen til et par av oss. Vi bestemte oss for å gå til sengs nå, for å få noen få timer søvn før det hele startet. Klokken 03.10 kom en av forsvarets meninger inn og ringte i bjella som hang på veggen. Vi spratt opp, tok på oss uniformene, slengte sekken og maskingeværet på ryggen, og vi marsjerte til parkeringsplassen, hvor vi ble sendt inn i forskjellige militærbiler. Vi skulle snart ut i krigen. Jeg kjente pulsen øke og kunne nesten føle hjertet pumpe opp i halsen. Vi ble kjørt i post. Her skulle jeg og gruppen min ligge og vente på at tyskerne skulle komme fram. Vi lå der og ventet og ventet. Det hadde gått timesvis. Vi lå der alle sammen, anspente og nervøse. Men samtidig følte vi oss klare til krig. Det hadde gått 15 timer med bare venting. Skulle ikke tyskerne angripe allikevel, tenkte jeg for meg selv. Plutselig hørte jeg et skudd bakfra. Vi reiste oss opp til knestående, og av vane fra treningen holdt jeg fingeren klar på avtrekkeren. Ut av mørket i skogen kom tyskerne frem. De var mange. De hadde et bakholdsangrep på oss. Dette var marerittet, en plan som ikke gikk etter planen. Noen hadde lurt oss, og vi måtte kjempe vår vei ut. Midt i sikte hadde jeg en av tyskerne. Jeg presset på avtrekkeren og kjente rekylet skyte som et lyninnslag inn mot skulderen min. Smerten ble fordøyd av alt adrenalinet som surret rundt i blodet. Så var det sånn det føles, å drepe en annen. Jeg kjente absolutt ingenting annet enn lysten til å drepe flere. Ikke fordi jeg hadde lyst til å drepe dem,
men fordi jeg hadde lyst til å hjelpe mine krigskamrater hjem. Jeg så flere av tyskerne dukke opp, og vi fyrte av enda flere skudd mot dem. Plutselig så jeg en av mine krigskamrater falle ned i bakken. Skutt rett i hodet. Jeg kunne ikke gjøre noe. Han var allerede stein død, og jeg måtte konsentrere meg om å overleve og beskytte de andre krigskameratene mine. Flere av tyskerne ble skutt, men det ble to andre av mine krigskamerater også. Tre av de var allerede døde, som jeg visste om. Jeg siktet rett på pannen til den ene tyskeren. Jeg trykket på avtrekkeren. Han ble dratt bakover og lå livløst på bakken. Nå var det ingen levende tysker igjen som jeg kunne se. Jeg snur meg rundt og ser Sverre ligge på bakken. Blødnes. Han roper på hjelp. Jeg kastet meg ned på bakken, gjorde alt for å stoppe blødningen, men jeg skjønte til slutt at det var unyttig. Jeg samlet resten av de overlevende krigskameratene mine, og vi tok en liten taktikkprat. Vi bestemte oss for å hjelpe Sverre videre, mens vi fortsatte. Vi skulle prøve alt for å komme oss unna tyskerne. Vi samlet så mye som mulig av utstyret og begynte å gå. For hver kilometer vi gikk, ble alt tyngre og tyngre. Etter en times vandring var vi helt utslitte. Vi fant et passende sted og tok en pause. Vi satt der og snakket ikke så mye. Alle var helt utkjørte etter det som nettopp hadde skjedd. Vi tok oss litt vann fra flasken min og drakk det. Etter en liten stund begynte vi å roe oss ned. Den utslitte siden av meg ble gradvis mer borte. Jeg begynte å føle meg rolig igjen. Vi hørte en eksplosjon. Det kunne kanskje komme et par kilometer sør ifra. Jeg så på kameraten min, han som jeg hadde kjempet side om side med en god stund, og kjent ham i over 20 år. Aldri hadde jeg sett han så redd. Han hadde lange, åpne sår langs ansiktet, og blodet rant som en fossende elv ut av skulderen. Jeg følte meg helt hjelpeløs her jeg sto midt i skogen og holdt hardt rundt om geværkolben. Jeg kjente adrenalinet pumpe rundt i kroppen, og alle sansene mine skjerpet seg. Jeg var klar for kamp. Smellet fikk oss alle til å bli mer våkne. Ingen skjønte noe, men vi skjønte at tyskerne ikke var langt unna. Plutselig faller det noen på bakken. Tyskerne hadde funnet ut hvor vi satt. Jeg trykket flere ganger på avtrekkeren. Nå var flere av mennene mine og tyskerne nede. Tyskerne falt ned på bakken som dominobrikker. Jeg snudde meg mot Sverre. Han satt med geværet sitt rettet mot tyskerne og skjøt med den skadde armen hans. Jeg skjøt rundt meg. Plutselig hørte jeg et klikk. Jeg visste hva det betydde. Jeg var tom for ammunisjon. Tyskerne skjøt mot meg. Jeg kastet meg ned på bakken mens jeg tok opp håndpistolen og avløste flere skudd mot tyskerne. De falt ned på bakken. Jeg så at alle tyskerne var døde, eller i hvert fall hardt skadet slik at de ikke kunne skade oss. Jeg så tilbake på krigskameratene mine. Jeg kunne bare se Sverre, Odd og en til. De andre lå døde på bakken. Jeg sjekket pulsen til de andre. De var døde. Vi hjalp opp Sverre mens vi fortsatte å gå videre. Plutselig falt Christian om. Jeg snudde meg raskt.
Der sto det en tysker med grå røyk sigende ut av pistolen. Jeg kjappet meg og tømte magasinet nok en gang. Christian var død. Nå var det bare en Sverre, Odd og meg. Alle tyskerne var døde. Helt sikkert denne gangen. Vi gikk i noen timer før vi var helt utslitte igjen. Vi var alle tomme for vann, og vi var så tørste at vi kunne drikket opp hele havet. Sultne var vi også. Vi gikk helt til vi ikke klarte å gå lenger. Vi la oss ned på bakken, slitne og trøtte. Tørsten ble sterkere. Vi lette gjennom sekkene våre. Appelsin! Ropte Odd ut og smilte. Han delte den opp i tre biter, og vi fikk hver vår. Appelsin har aldri smakt så godt før. Jeg var så sulten at jeg spiste appelsinen med skallet på. Vi prøvde å trekke oss opp for å fortsette videre, men vi fikk ikke noe særlig mye mer krefter av denne appelsinen. Til slutt sovnet vi. Jeg våknet opp, sjokkert over hva som kunne skjedd. Jeg merket at jeg lå i en sykeseng. Jeg reiste meg opp. Jeg så Odd og Sverre lå ved siden av meg. Begge var våkne. Skulderen til Sverre var bandasjert, og hun lå i en fatle. Hva skjedde? Spurte jeg forvirret. Det kom noen soldater og hentet oss. De tok oss med til leiren, der vi ble sjekket for skader av Røde Kors, sa Odd og nikket mot en av helsepersonellet. Det kom en lege bort til oss. Dere kan dra hjem til familiene deres. Sjansene for at dere blir friske nok til å kjempe mot tyskerne i nærmeste fremtid er små. Vi sender en bil som kjører dere hjem, fortalte legen oss. Før jeg visste ordet det, var vi på vei hjem. Det å komme hjem var ikke en hyggelig opplevelse. Det var lenge siden jeg hadde vært der. Jeg savnet mor og far utrolig mye. Jeg gledet meg til å se dem igjen. Jeg løp inn i huset. Jeg så mor sitte i stua. Hun snudde seg. Hun så trist ut, men hun smilte og reiste seg fort opp når hun fikk øyekontakt med meg. Hun kastet seg inn i armene mine. «Jeg har savnet deg», sa hun glad. Men det var ikke til å unngå å høre den lille triste tonen i stemmen hennes. «Hva er galt?» spurte jeg bekymret og ser inn i øynene. «Ingenting. Jeg trodde du aldri skulle komme tilbake. Jeg var så bekymret og redd», sa hun. Jeg kunne høre på henne at hun løy. «Mor, jeg ser det er noe. Hvor er far?» spurte jeg. Mor så ned i bakken. «Han gikk bort dagen etter du dro», gråt hun. Jeg så på henne før jeg omfavnet henne igjen. Jeg kjente tårene trille nedover skinnene mine. Han var død, men jeg fikk i det minste sagt ordentlig farvel før jeg dro. Jeg som hadde gledet meg så masse til å se han igjen, og nå var han borte, for alltid. Årene gikk, jeg ble eldre, sammen med Sverre. Vi har begge fått både barn og barnebarn. Nå sitter jeg og forteller den samme historien om og om igjen til mine barnebarn. Akkurat det samme var jeg sikker på at Sverre gjorde også. De syntes en krigshistorie som dette var spennende å høre på. Mye fordi jeg selv var med i den, men også fordi den handlet om krig og hvordan det var i Norge for over 50 år siden. Noen få dager etter jeg var med i krigen, fikk jeg et eget diplom fra kongen, der han takket meg for det jeg hadde gjort for Norge. Denne diplomen henger fortsatt på veggen. Jeg ser på den hver dag. Den minner meg om hvor mange av mine kamerater som døde disse dagene, og hvor mange som faktisk mistet livet i løpet av den 6 år lange krigen. Flere millioner. Det var ikke bare her i Norge det var ille. Det var enda verre i andre plasser av verden. Vi ble fortalt hva nazistene gjorde. Måten de gasset ned homofile, mennesker med politisk makt og meninger, kriminelle, sigøynere, Jehovas vitner, bibelforskere, asosiale mennesker, men først og fremst jøder. Det var forferdelig. Det var nesten umulig å tro på, før man opplevde det selv.